Vi nærmer oss julehøytida, og jeg vil ønske alle en god jul og et fredelig godt nytt år. Jula ble innstiftet for å feire Jesu fødsel. En liten gutt som straks etter fødselen ble nødt til å rømme landet for å berge livet fra en tyrannisk hersker. La våre tanker i jula gå til alle de som i dag er på flukt av samme grunn, og ikke minst som vi nå ser fra Aleppo. Til Norge kommer det ikke lenger mange flyktninger, men flyktningkrisen er jo ikke blitt mindre. Til neste år skal vi kjempe videre for en solidarisk flyktningepolitikk. Og jeg vil oppfordre deg til å bli med i hylekoret. Vi må nekte å bli så forherda at vi ikke kan se andres lidelse. Og det kan illustreres med vår partikamerat syriske Hiam al-Shirut i Larvik, med hennes utrettelige innsats for flyktninger, både politisk og som medmenneske. Til neste år starter FN-forhandlingen om et forbud mot atomvåpen. Norge stemte mot og ville ikke være med i forhandlingene. Likevel er vi mange som ønsker et fredelig nytt år, og som ønsker at Norge skal være med i forhandlingene om forbud. Det kan skje hvis vi får et nytt politisk flertall. Klimaendringene er også en stor trussel mot fred og velferd. Klimapolitikk har preget høstens debatt, men det endte med et stort mageplask, hvor Venstre og Kristelig Folkeparti faktisk sikret det alternativet som ga minst kutt i klimautslipp. Man kan bli oppgitt. Det prates og det prates, mens norske klimautslipp faktisk vokser. Det er viktig å vite at vi kan snu dette, uten at det setter hverken vår eller andres velferd i fare. Tvert imot så vil et lavutslippssamfunn bli et bedre samfunn å leve i. Det eneste som trengs er handling. Og da trenger vi også åpenbart andre politikere. Arbeidsløshet og sosiale kutt fra den blå-blå regjeringa truer mange familiers inntekt. Økende sosial ulikhet truer oss som samfunn. Nå har vi sett kutt for kronisk syke, kutt i uføretrygda, arbeidsløse som har mistet feriepenger og fått skatt på sluttpakkene sine. Vi ser at det blir stadig mer mindre faste tilsetninger i arbeidslivet. Samtidig øker velstanden til de rikeste. Et samfunn med større likhet er et bedre samfunn. Å kjempe for en likere fordeling blir en hovedsak for SV i valgkampen fram mot stortingsvalget. Men først så skal vi snart ta noen dagers velfortjent ferie. Og så fortsetter vi å jobbe for et varmere samfunn. Derfor vil jeg ønske alle en god jul og et godt nytt år. Og neste år håper jeg du vil være med og sørge for at jeg blir stortingsrepresentant for SV i Vestfold.